Hva vant du? Det hadde du ikke trodd. Nei. Hva vant du? Og nå ringte det her. 50 kroner. 50 kroner? Hva skal du bruke det til? Jeg skal gi til Røde Kors. Der tikket det jammen inn en 50-lapp til Røde Kors, pluss en liten tier til i pantepenger. Og det er her på Kvala at Røde Kors får mest pantepenger i Haugesund. Og sammen med da pant fra de andre butikkene i Haugesund som er med i ordningen, så får Haugesund Røde Kors inn nå for 2020, så var det 350 000 som kom inn i inntekter til foreningen vår. Pengene skal brukes til de som ellers kan komme sist i køen. Dette er penger som vi som steller med økonomi kaller for frie midler. I Røde Kors så får vi ganske mye midler, der da bruken av pengene er bestemt på forhånd. Det skal kanskje gå til barn og unge fra lavinntektsfamilier, det skal kanskje gå til eldrearbeid, det skal gå til spesielle ting. Men steder midlene her kan vi gjøre det vi vil med. Og da bruker vi i Haugesund de pengene på aktiviteter som normalt ikke får tak i så mye penger. Det kan være innsatt i fengselet, det kan være noe til barn og unge, det kan være at vi skal pusse opp ungdomslokalet våre, sånn at ungdommene har mer plass å være og en bedre plass å være. Ja, det er forskjellige ting. Men for oss som steller med økonomien, så er frie midler det er alltid kjekt å få, for da kan vi se hvor vi har hål og putte de pengene i. Og at de får bein å gå på, det er det ingen tvil om. Alle pengene som Haugesund Røde Kors får inn, de bruker vi da i henhold til det som giveren ønsker at det skal gå til. Røde Kors har sett en markant økning i folks velvilje og inntekter fra pant over hele Rogaland. 2020 var litt spesiell med koronaen, og det ser vi at det er flere som var hjemme. Flere, det var mindre handel ute. Flere kjøpte nok brus og andre leskende drikker. Og flere har vært flinkere til å trykke på Røde Kors-knappen. I Haugesund så hadde vi en økning på 35% i inntektene fra da Pantelotteriet, som det heter, sammenlignet da med 2019.